Johannes Trakusk, Mr. Goldfinger, Trollmann med tømmen, Ulf Thoresen Grand International skal kjøres. Ti hester bak bil. Publikum, her kommer årets deltagere. Cirka 100 meter til start. 50 meter. Kom i gang uten en emoji. Det to power som blir overflytt av tre Usain Toll. Der ute kommer 6 Best of Dream Trio galopp for 5 Getavish. 6 Best of Dream Trio kjører til mot 3 Usain Toll. Presser på rundt den første svingen. Kommer seg til 10. 7 Stolder Show oppe halt på siden med som tredje på innerspor. 2 power. Annen utvendig for 4 Hades Di Vandel. Her kommer 10 Banderas Bi. 10 Banderas Bi skyller rundt konkurrentene til 500 meter på 08,8. 6 Best of Dream Trio holder tempo oppe for besøk av 10 Banderas Bi. Hengende der ute i sporene blir nummer 4 Hades Di Vandel, som plutselig var ute i tredje spor. Må han bakke seg bakover? Har en dramatisk åpning. 6 Best of Dream Trio i tet. 10 Banderas Bi halv på utsiden. 3 Usain Toll i lederyggen. 7 Stolder Show annen utvendig. En håpløs reise for 4 Hades Di Vandel, som henger der ute. Tredje utvendig for 9 Mr. Hercules. Fjerde utvendig 8 Feido. 7000 meter på 1.09,1. Voldsomt tempo med 6 Best of Dream Trio i tet. 10 Banderas Bi halv på utsiden. 3 Usain Toll i lederyggen annen utvendig. Der sitter 7 Stolder Show, tredje utvendig 9 Mr. Hercules, tredje hesten på innerspor. 2 power i ryggen på den. 5 Getavish, sist utvendig 8 Feido. 7-4 Hades Di Vandel. Han henger der ute i tredje spor, og fortsatt går det unna. Vi ser det på vei til 1500 meter. Her kommer 4 Hades Di Vandel igjen og gjort et helt enormt løp. Nå kommer også 9 Mr. Hercules. Har 1500 meter på 10,1. Da 6 Best of Dream Trio ferdig. 10 Banderas Bi overtar for opp til seg 4 Hades Di Vandel, som har vært helt enorm. 7 Stolder Show, 9 Mr. Hercules prøver, men det 10 Banderas Bi. Det 4 Hades Di Vandel. Det 10 Banderas Bi. Snar en lengde til 4 Hades Di Vandel. Ingen klarer å nærme seg bakfra. Det 10 Banderas Bi. Snar en lengde til 4 Hades Di Vandel ut i oppløp. 10 Banderas Bi. Han får en lengde. 4 Hades Di Vandel forsøker der ute. Der kommer 8 Feido 7 med stormskritt. Det 10 Banderas Bi. Og mamma mia! Banderas Bi! Alessandro Gocciadoro, han gjør det igjen nå med Banderas Bi fra fjerdeplass i Oslo Grand Prix til seier i Ulf Thoresen Grand International. Og for et grep han gjør ut av den første svingen. Ja, han kjører jo et helt nydelig løp. Han stoler på sin hest. Han har også den desidert beste hesten i løpet. Ja, vi må si sammen med nummer 4 Hades Di Vandel. For et ellevilt løp den hesten gjør. Lengst ut til banen så kommer Erik Juve sin hest. Feido 7 spurte fantastisk imellom der. Power til andreplass med sin bike for første gang. Vinnertiden 10-3 på Banderas Bi, som gjør et spinnvilt løp på utsiden av Best of Dream Trio, som tidlig slått Stoller Show. Hadde nok ikke heller sin beste dag. Alle fikk kjørt for fullt til slutt, og Power er den som avslutter fortest sammen med Feido 7, men Banderas Bi en utrolig god vinner av Ulf Thoresen Grand International. Fjerdeplassen i løpet av Hades Di Vandel, og det må være et av de sykeste løpene.